Opprinnelig så rant Bakåsbekken nedover Gransdalen her. I bunnen av dalen så møter den Gransbekken før den renner videre til Tokerudbekken og Alnaelva. På 1970-tallet så ble området bygd ut. Da ble bekken lagt i rør under bakken. Dette var veldig vanlig på den tiden, og det er få av sidebekkene til Alnaelva som går åpent i dag. Nå ønsker vi å åpne Bakåsbekken der den opprinnelig lå. Bekken vil gå langs øvre del av Gransangen et stykke, videre ned langs Furuset Hagelandsby ned til dalbunnen og forbi Gransangen skole, som dere ser bak meg her. En av grunnene til at vi ønsker å åpne Bakåsbekken er fordi at dette bidrar til å håndtere klimaendringene med mer og kraftigere regn. Samtidig så vil åpningen gjøre Oslo til en mer attraktiv blågrønn by. Vi skal legge til rette for at det skal bli lett å oppleve bekken og ferdes både rundt og over den. Bakåsbekken er en liten bekk, og det vil vanligvis være lite vann her, som illustrert på dette bildet. For å åpne bekk må vi naturligvis grave en god del. Derfor vil parken være noe utilgjengelig til tider, og det vil også være noe støv og støy når arbeidene starter. Nå jobber vi med å planlegge hvordan bekkeåpning skal gjennomføres. For oss i Vann- og avløpsetaten er det viktig at naboer i området er med i prosessen. Vi vil gjerne ha innspill på hvordan parken er i bruk, og hvilke tider den er i bruk, og hva vi kan gjøre for at arbeidet vårt i minst mulig grad skal påvirke dagens lek og aktiviteter.